Ta så gjett hvilket tastatur til Apple iPad Pro som jeg synes best av Apples Magic Keyboard og Logitechs Combo Touch. Jeg har hatt stor glede av min iPad Pro som jeg nå kjøpte i Hongkong av alle steder tilbake til november 2018, og som jeg mener fortsatt gjør jobben sin. Siden den gang så har jeg vært innom et par tastaturer til iPaden. Først brukte jeg Apple sitt smarte tastatur, men da Apple kom med støtte for floating pointer, noe som er åpnet for både mus og styreflate, ja, så skaffet jeg meg en Logitech Folio Touch. For kort tid siden fikk jeg anledning til å teste ut 4. generasjon iPad Pro, og da med Apples magiske tastatur. I samme slengen fikk jeg også oversendt Logitechs siste iPad-tastatur, Combo Touch. Og nå har jeg fått testet ut begge tastaturene i noen uker, deriblant på hytta, og sett da nærmere på fordeler og ulemper, og endte opp da med en aldri så liten konklusjon og anbefaling. Altså jeg har vurdert tastaturene basert på design, brukervennlighet, ytelse og pris. Og da starter vi med Apples Magic Keyboard. Og når det kommer til det tastaturet her, så er det jo en rekke imponerende funksjoner som på mange måter setter det i en klasse for seg selv. Rent estetisk og visuelt så er det magiske tastaturet en designmessig nytelse å se på. Tastaturet er utstyrt med en styreflate og et deilig tastatur som er godt å skrive på, og som automatisk justerer de bakgrunnsbelyste tastene, alt avhengig av da omgivelsene. Og takket være Smart Connector-teknologien så fungerer tastaturet sømløst og krever ingen pairing eller lading. En ekstra USB-C pass-through port tilbyr praktisk lading fra begge sider av iPaden. Tastaturet gir også en god skriveopplevelse, med da en grei mulighet til å justere vinkelen for skjermen, i hvert fall litt da. Samtidig så er det jo selvfølgelig også da noen ulemper forbundet med det tastaturet her. Det veier litt, 600 gram pluss, noe som gjør at totalvekten av en iPad Pro 11-tommer med tastatur havner på rett over kiloen. Tastaturet mangler oppbevaring for Apple Pencil. Magic Keyboard er såpass kompakt at det tar mindre plass brettet sammen, men det gir også mindre beskyttelse av selve iPaden, og selv om magneten som holder iPaden på plass er god, ja, så er det også så større fare for at den kan falle av og ta skade av det. Magic Keyboard mangler også funksjonstaster, og det merkes ekstra godt hvis du planlegger å bruke løsningen som et supplement til din laptop. Lysstyrke, bakbelyste taster, for ikke glemme escape-knappen, er til tider frustrerende mangler. Og Magic Keyboard, som følge av hvordan da iPaden er plassert, gir også mindre rom for justering av vinkelen, for at den skal da hindre å falle bakover. Det gir også en dårligere balanse og brukeropplevelse når du da har den på fanget. Styreflaten er god, men samtidig også veldig liten, og Apples Magic Keyboard koster også ganske så mye. For 11-tommeren så må du bla opp hele 4000 spenn, mens utgaven for 12,9-tommeren koster nesten 1000 kroner til. Logitech på sin side har valgt en helt annen tilnærming til selve iPaden, og Combo Touch-tastaturet er designet kanskje mest av alt da, for å være allsidig og brukervennlig, og da med en rekke nyttige funksjoner som løfter totalinntrykket. Tastaturet til Logitech Combo Touch er svært god å skrive på, og mens den forrige versjonen fikk litt kritikk for selve styreflaten, at den ikke kunne brukes like mye over hele styreflaten, ja, så er det her løst i denne versjonen. I tillegg så er også styreflaten betydelig større enn hva tilfellet er på Apples Magic Keyboard. Størrelsen på de to tastaturene er like, men fordi Logitech har gått for et helt annet design, hvor selve iPaden ikke er løftet opp for å sveve over tastaturet, ja, så har Logitech også fått plass til en ekstra rad med taster, fra da, denne escape-knappen til å justere lysstyrken, bakbelysning, volumknapper, og en egen dedikert knapp for å låse iPaden. Og i likhet med Magic Keyboard til Apple, så er også Combo Touch utstyrt med Smart Connector, så ikke noe behov her heller for å paire eller lade. Du kan også enkelt ta av tastaturet uten å fjerne iPaden fra selve dekselet, og dekselet er utstyrt med en utbrettbar støtte som du fritt da kan tilpasse etter hvilken som helst vinkel som måtte behage deg. Combo Touch gir også en overlegen beskyttelse av iPaden din, sammenlignet for eksempel med Magic Keyboard. Og så koster jo Combo Touch rett i overkant av 2000 spenn, omtrent av halvparten av Magic Keyboard.
Ingen tastaturer perfekte, selv ikke Logitech Combo Touch. I motsetning til Folio Touch har ikke Combo Touch støtte for oppbevaring av Apple Pencil, og det litt usikker på hvorfor de valgte å fjerne, for den løsningen bød jo også på da en smart måte å lukke og holde laptopen hvis du er lukket på. Combo Touch veier omtrent like mye som Magic Keyboard og legger på som følge av en litt mer beskyttende deksel et par millimeter i tykkelsen også når laptopen brettet sammen. Så hvis jeg skal konkludere her, så kan jeg vel kanskje si at Logitech Combo Touch byr nødvendigvis ikke på den samme visuelle opplevelsen som Apples Magic Keyboard, men utover å være da et mer brukervennlig og funksjonelt tastatur, ja, så det også designet for å være langt mer robust, og det til halve prisen av hva du må ut med for at det skal se ut som om iPaden din svever litt over tastaturet. Apples Magic Keyboard fremstår med sitt minimalistiske og premium design som det naturlige valget for estetikeren som kanskje mest av alt opptatt av utseende. Logitech Combo Touch derimot skiller seg ut med sin allsidighet, takket være da det avtagbare tastaturet og det justerbare stativet. Det robuste etuiet gir også ekstra beskyttelse, noe som ideelt for brukere på farten som trenger en mer fleksibel og robust løsning. Valget ditt, altså hva du ender opp med å kjøpe, avhenger jo til syvende og sist av dine spesifikke behov og preferanser samt lommebok. Og mens Magic Keyboard tilbyr en mer premium byggekvalitet og skriveropplevelse kanskje, ja, så gir jo Combo Touch bedre beskyttelse, større fleksibilitet og tilpasningsevne, og det til en mer overkommelig pris. Jeg trodde jeg kom til å like Magic Keyboard mye bedre enn jeg gjorde. Som foredragsholder og konferansier det for eksempel genialt at jeg kan bruke tastaturet til å skrive notater, men ta av skjermen mens jeg beholder beskyttelsen på når jeg da skal opp på scenen og snakke til publikum. Og med tanke på at jeg ofte tar meg litt jobb ut på mine naturopplevelser, ja, så det ingen tvil om at jeg stoler mer på at Logitech Combo Touch vil ta bedre vare på min iPad Pro enn hva tilfellet med Apples eget tastatur, og det da til halv pris i tillegg. Så min anbefaling jo klokkeren. Det jo Logitech sitt Combo Touch tastatur. Helt åpenbart. Snakkes da. Hei då.